folkens, velkommen tilbake til en ny video på kanalen. I dag så tenkte jeg at vi skulle lage noe som heter armeriddere. Hvorfor det heter armeriddere har jeg faktisk ærlig talt ikke peiling på. Jeg synes egentlig ganske rart navn, men det er ganske enkel og grei frokost, og så er det litt mer luksus enn liksom vanlig brødskive med ost på. Det du i hvert fall trenger er 2 egg, 2 dl melk, 4 skiver med ost, 4 skiver med kalkunfilet. Jeg foretrekker egentlig kyllingfilet, men det hadde de ikke mer igjen av i butikken, så da ble det kalkunfilet røkt. Du trenger litt salt, og så trenger du 4 skiver med loff. Først du starter med er da å klekke 2 egg opp i bollen her. Mens jeg klekker egga, så har jeg også da satt på stekepannen på middels varme og tatt litt smør oppi. Slik at den kan varme seg opp. Jeg sa også at du trengte 2 egg til denne oppskriften, men hvis du vil ha egg oppå brødskivene, som jeg også har tenkt til, så trenger du selvfølgelig flere egg. Og så tar vi en halv teskje salt oppi, og 2 dl melk. Og så skal vi bare piske det her sammen. Men det som er genialt med den oppskriften her også, er at du trenger ikke å bruke loff, du kan jo bruke hva du vil. Og så er det genialt hvis brødet ditt er tørt. I stedet for å spise tørt og kjedelig brød, så er det her noe som passer bra til. Nå skal det sies at jeg aldri har laget armeriddere før, at det her er første gang da. Men det så sinnssykt digg ut når jeg så et bilde av det, og da tenkte jeg at la oss prøve å se om det blir like digg hvis jeg lager det. Det vi skal gjøre nå da, er at vi skal ta loffeskivene, så skal vi putte det opp i blandingen. Og det skal ligge der cirka, vi får plass til 2, 2C, det skal ligge der stort cirka 2-5 minutter. Du skal gjerne vende dem om, slik at melka eller denne eggeblandingen trekker seg inn i brødet. Etter noen minutter så velger jeg da å vende brødet. Vi har det på begge sider. Det er egentlig ganske spennende. Jeg er veldig spent på smaken selv. Jeg vil helst ikke ta så mye opp i det der greiene der. Og det her var ikke så lett. Sånn. Jeg merker også at egget eller brødet trekker til seg veldig mye av væska, og det er jo det som er meningen. Da har de ligget og trekt litt, så da velger jeg da å legge brødskivene på. Og der skal de ligge cirka 2 minutter på hver sin side, eller til det blir gyllen. Det kommer litt an på, men du må steke og huske, nei, du må huske å steke på middels varme. Hvis ikke så vil den bli da ganske brune og stekte på utsiden, men sånn rå inni ist. De er jo ikke direkte rå, men de er ikke da crispy inni, de vil være da blaute inni. Mens de da steker seg der, så vil jeg da begynne på de 2 andre. Da har de stått cirka 2 minutter. Så velger vi å snu det. Det minner meg egentlig litt om pannekake. Merkelig greier, altså. Da er de 2 første skivene ferdigstekt. Vi er ikke helt ferdige med de 2 andre. Så det jeg gjør da, er at jeg skal ha 2 skiver med gulost. Legges over der. Så skal jeg ha 2 skiver med røkt kalkunfilet. Bare legge det over der, det også. Vi kan brette det litt, så det ser litt fancy ut. Og så skal brødskiva legges over. Slik. Tenkte jeg at jeg skulle steke et par egg til mine armeriddere. Det er ikke plata så fryktelig varm, men jeg tror det skal gå greit. 2 egg. Det jeg pleier å gjøre, jeg kan ta opp varmen litt grann. Det jeg pleier å gjøre da, er at jeg pleier å ta et lokk, nå har ikke jeg så mye lokk, over her igjen da. Slik at egga ikke blir sånn slimete på toppen. Så jeg skal heller steke den på begge sider. Da vet dere, da er maten ferdig. Det er vel ikke akkurat slankekost det her, men jeg tror jeg feilet litt, for disse her skal være egentlig crispy inni. De er ikke mye crispy inni, så jeg skulle stekke dem litt lenger. Men vi får smake da på det. Nå har også osten rekket å smelte, så det er digg. Egentlig så er jeg jævla overrasket nå, for at jeg trodde ikke det skulle være så godt. Om det er på grunn av blandingen det ligger i, eller om det er alt som er på den, det vet jeg ikke. Men det var faktisk jævlig digg. Så jeg ble faktisk veldig, veldig overrasket, for jeg trodde det her basically ikke bare skulle være noe sånn easy greier. Men det var faktisk jævlig digg. Jeg ble veldig satt ut.
Så nå skal jeg kose meg med min fatass frokost. Det blir vel lunsjmiddag også, for jeg tror ikke jeg tør å spise noe mer etter det greiene her. Ja, og det her kommer jeg definitivt til å prøve å lage mer. Kanskje prøve å steke brød litt mer, men uansett, kommenter noen kommentarfelt hvis dere har laget det, hvis dere har noen tips om hva annet som er digg å lage. Så uansett, tusen hjertelig takk for at du så på denne videoen her. Nå skal jeg spise ferdig. Så snakkes vi igjen i en annen video om ikke alt for lenge, folkens. Ha det godt! All my heart is a ghost town.